Ok, mamma. Du har lagt igjen instrukser, så jeg skal stoppe tyskerne fra å få tungtvannet. De henter tungtvannet fra lagret. Jeg må ødelegge alt som er der. Tyskerne har informasjon om motstandsbevegelsen på politistasjonen. Jeg må ødelegge det. De laster tungtvannet over i lastebilene. Jeg må sørge for at ingen lastebiler drar herfra. Denne kommer jeg til å trenge. Nydelig. Ganz schön zu Herzen. Deine Zeit hier ist abgelaufen. Ich kann sie nicht verdenken. Ich bin aufgeführt. Ich konnte dieser ganze Radau. Und solche doch nichts.
Bra. Thank you.
Det må være kaien som ble nevnt I planen. Come on.
De tønne der. Faen, det tomt. Das ist das Schlechteste mit. Mach mir doch einer. Dann los, sieh nach! Thank you.
Rapporten nevnte noe med et rødt hus og en metalldør vendt mot havet. Dokumentene nevnte noe om under bakken. Den metalluken.
Der Hauptmann ist ziemlich schlecht gelaunt. Alles ist kalt, Tyska. Du vet hva du prøver å lage med, da? Monsteret. Det et våpen. Mamma. Ja, monsteret et våpen. Men hva skjer hvis russerne lager det før oss? Eller britene? Dette en makt, Tyska. Du kan ødelegge oss alle. Hallo? Verdammt! Sie sind hier! Hab die verloren!
så stolt.